Didi-na-na-na. Og da er vi inne fra studioen, og vi overlater ordet til redaktøren i RTV, Arild Helgeland. Ja, da kom bildet også, ja. Det er ikke alltid så lett å få det til på direkten. Nå, om snøve 20 minutter, så skal vi da dele ut to gratis kort på 10 filmer fra Metro Radio og TV. Og det kommer vi til å gjøre rett ut forbi butikken der nede. Jeg må strekke mikken litt nærmere, sier de. Var det bedre nå? Ja. Når klokka er 2, da skal vi dele ut 2 utleiekort, 10 klippekort, eller et klippekort med 10 klipp på. Og det gjør vi ut forbi Metro, Radio og TV. Så det lønner seg å være der nede nå, eller når klokka er 2 da. Han er oppe til 3, og de som ikke får klippekort, de kan jo leie filmer av han. Det koster kun 15 kroner per film. Men nå skal vi få et innslag fra en annen konkurransesponsor, som har vært og hentet en del premier hos Nettopp. Det tar vist litt tid å få i gang innslaget, men jeg regner med at Rolf Erik jobber og stresser så godt han kan. Her har vi en av premiesponsorene våre. Det er Stavanger Frimerke og Mynthandel, som du finner i kryss Pedersgaden, Sankt Hansgaden. Nå skal vi inn og se hva premier han har lyst å bidra med i dag. Ja, Kjell Ege Løvås hadde det så travelt at han hadde nesten ikke tid til å snakke til oss. Men vi fikk nå med oss en god bunke med premier som skal deles ut i løpet av dagen. Og jeg måtte love å si godt nyttår til alle seerne fra Stavanger, Frimerke og Mynthandel. Og så får vi se om vi ikke kan få snakke litt mer med han om både frimerker og pins og ikke minst telekort, sånn rett over nyåret. Men nå var det så enormt mye folk i butikken. Ja, det var den. Jeg vet ikke nå, bare jeg vekk en liten stund, jeg. Men du skal vel ha flere konkurranser, Erik? Ja, jeg skal ha flere konkurranser. Ja, så vi gjør regning med, vi har noe med oss med. Hallo? Hei, du Silje Johansson. Silje Johansson? Ja. Vil du være med på konkurransen? Ja, selvfølgelig. Derfor jeg ringer. Da begynner jeg med en toer. Mhm. Og da får du en ener, men det var på andre kast, så du får en ny sjanse. Ja, det var kul. Begynner med en femmer. Det blir en 4, det blir 9. Ja. Og 4 blir 13. Og 5 det blir 18. Ja. Og 5 blir 23. Mhm. 27. Ja. Og så har du 29. Ja. Og da blir det en 4, så har du 33. Ja. Og blir det en 2, så har du 35. Ja. Så blir det en 1 år. Ja, det var det. Fak en ny sjanse. Se meg, Erik, du styrer konkurrensen nå. Bestem, du synes du skal få en ny sjanse, hørt. Du så greit, synes du. Ja. Ja, da gir du en ny sjanse. Få en ny sjanse, da. Ok, det var du snille. Ja. Så begynner med en 3 år. Ja. Får du en 2, det blir 5. Ja. Og da får du en 6, det blir 11. Ja. Og da får du en 4, det blir 15. Ja. 15 og 2 blir 17. 5.
17 av 3, du har 20, du har vunnet reflekser og kjola. Ja, jeg stopper da. Ja vel. Stopper på 20. Ja. Ok, ja, jeg stopper på 20. Men er det noe du vil sende hilsen til da? Ja, jeg vil sende hilsen til alle hester i verden, og til familiene. Det er de jeg vil sende til. Det er ikke meg. Og så til dere som sitter der og jobber. Takk for det. Ha det. Ha det. Hallo? Hallo? Hvem snakker jeg med nå? Ingvild Gausdal. Ingvild Gausdal? Ja. Er du være med på konkurransen? Ja. Da begynner med en femmer. Ja. Jeg får en ener, men du gjør ikke så farlig for det var på andre kass. Ja. Jeg begynner med en firer. Jeg får en sekser, da har du 10. Og sekser blir 16. Og tre blir 19. Og en 4 var 23. Og en 6 er det vi har 29. Og en 4 var 33. Og da fikk du en 1-er. Åh, jeg har bursdag i dag, jeg. Har du det? Da må du få en ny sjanse, så klar. Takk! Ja, siden du har bursdag i dag, skulle du få en ny sjanse. Ja. Vil du ha brus? Ja. Det var tre cola fra Tau Ringnes, uansett hvordan det går på konkurransen. Ok. Da begynner med en femmer. Ja. Og da får du en femmer, det blir 10. Og da får du en fire, det blir 14. Og en fire blir 18. Og en fire blir 22. Og så fikk du en ener. Åh. Men du får tre brus uansett. Mhm. Tusen takk. Sende hilsen til. Ja, Elena Andrea Kjøver Bjørnes, og så Stine Therese Nærland, og alle som går i 5A på Kvalberg skole, så dere sitter der. Jo, takk for det. Ja. Da ha en god dag videre. Ja, ha det. Ha det. Hallo. Hei. Jeg snakker jeg med nå. Erik Finne. Heidi. Erik. Erik Finne. Erik Finne. Ja. Da begynner vi med en femmer. Ja. Og en toer blir 7. Ja. Og en toer blir 9. Ja. Og en fire blir 13. Mhm. Og da fikk du en ener. Kan ikke jeg få en ny sjanse? Jo. Da begynner vi med en sekser. Og da får du en femmer blir 11. Ja. Og da fikk du en ener. Ja. Men vil du sende hilsen? Da røk du ut. Ja, jeg skal sende hilsen til Silje. Og mor bare, og ingen andre. Yes. Ok. Ha det. Ha det, og hilsen til dere. Ja, takk for det. Hallo. Hallo.